skiftet til sluk. Andre kastet. Altså, så litt krisevær, så må du litt ned på bunn. Ikke holde på med de fluene oppe i overflaten. Det var moro, selv om det var bare en halv kilos. Fikk jo lyst til å fiske litt i elv, tenkte jeg. Så visste jeg jo det var en liten elv her mellom de to vannene. Det var jo veldig mye action her i fjor, men elva er jo nesten over halvert siden i fjor. Da var jeg kanskje 2 uker før på kalenderen. Og det har jo vært ganske godt vær i det siste, så det synes jo. Jeg mistet jo en kilosøret, kanskje over kilo. Som jeg fikk helt her oppe. Og så måtte jeg springe ned langs kanten her for å prøve å berge han, og så mistet han nede med vannet. Så det var noe småørret. Jeg ser dem når de er. De er veldig lettstående. Jeg skal nå prøve på litt indianerfiske, bare for moro skyld her. Det blir jo bare sånn backøret. Det er jo umulig at noe stort her, tror jeg. Vind. Ja. Første kast. 1-0 til meg. Han gikk i absolutt alle retninger. Han er ja, dette det er ikke noe særlig stort. For jeg skjønte at det var noe muffens på gang. Oi, aldri på. Uten at jeg merker. Mista han. Nei. Nå er jeg ikke.
Nei, nå har vi prøvd ut det her. Skal jeg prøve indianerfiske den tulpen over fra rett side, sånn at vind ikke ødelegger for meg. Om det er indianerfiske egenskapene mine er helt på trynet, eller er de litt på trynet. Men det var min egen finger. Så det ikke er fisk, den kulpen. Litt lenge. Da var ikke skremt der oppe. Jeg ble så glad et øyeblikk. Og han med hodet ned, så skal han være rolig, har jeg hørt. Eller bruker han opp hodet ned blir kanskje litt sagt. Det er neste han. Nei. Så buken opp. Alt går smertefritt.
jeg liker med denne stanga her, at delene sitter så jævla lett. Rolig på. Det er veldig lett for å løsne. Ellers er det jævla god stå. Kort og mange deler som er veldig kort. Oi, der. Oh. Nei! Faen! De var stor. Helt i vannflaten. Men han lar seg lure en gang til. Tviler på. Jeg gikk med halvveis ned Siljesjarvi. Fisken var opp, det var planen. Får den her elvestumpen der oppe i Virse noen timer. Det er nok større sjanse for storfisk her. Som man så noe nettopp. Jævlig langt var. Langt og smalt. Da føles det ikke så stort, for da når man ganske langt ut. Med tante Martin i sterk nedving. Hatt jo nesten midt på vann. Så der har jo vært helt knallbra til nå. Jeg så på værmeldinga fra Garmin InReach devicen min at det meldte regn om et par dager, eller var det 3 dager? Det er jo omtrent da jeg skal ha hjemtur, så det blir litt utrivelig hjemover, tror jeg. Det var regn og ganske varmt, og det var litt rart. Regn og 20 grader, det var merkelig. Så ja, jeg håper det blir bare spredt regn. Kjipt å gå i regntøy, man blir sånn klam. Kaste høyt når det er sterk medvind. Oi.
Svarten han går. Satan for en fisk. Hva faen er det? Han er jo helt spinnvill. Er han stor? Jeg tror ikke det er så stor. Bare vill. Er det bare ja. Jeg har jo hår med meg. Sånn. Faen. Hvorfor bruker jeg ikke hår? Så ofte man kjenner en kjenning med sluk så tett mellom. Det er bare en storing igjen. Skal vi se om jeg greier å berge den. Bare en tre. Endelig matfisk. Ai. Skal vi se, den satt veldig bra. Jeg tror ikke jeg hadde mistet den med den første. Superredskap. Hva den med? En over halv kilo. 06. Der er på en til. Samme plass. Han er ikke så stor. Tror jeg da. Skal vi rå. Røya. Vær så snill, få den. Røya. Den smaker mye bedre. Ørret. Ganske stor og fin og rød. Nå kanskje.
Jeg tenkte jeg skulle prøve meg på litt latmannsfiske, men så er det jo så mye vind at det er jo like mye jobb med makkfisken som sluggfiske. Det reker sinnssykt fort. Men vi må prøve litt makkfiske også. Men bortsett fra litt lite fisk, så har det vært knallbra. Skikkelig bra vær og ingen insekter. Lager vett av det. Det har vært helt nydelig. Og nesten ingen folk. Jeg hadde hele vidda for meg selv, føles det sånn. Da hadde jeg en til. Da var lunsjen berga. Og min yndlingsfisk også. Den var slukket. Her må det operasjonstid. Ja, tredje mann berga. Da gir jeg meg for dagen. Den her må jo selvfølgelig avlives. Yes, det var det.
Da bare på en storing her. Kanskje kilo, jeg vet ikke. Men jeg tror han atskillig tyngre enn det jeg har vært borti tidligere. Altså. Han har roet seg ned nå. For det. Der var litt skal vi på. Det var litt Han var kanskje ikke så stor. Han kjentes veldig stor ut, men ja. Det var litt større skål. Halv kilo, vil jeg tippe. Så er jeg flink å tippe. Kilo. Yes. En forrige fisken, han herpa så flua, så går jeg fra Montana over til, jeg tror Møttelmina var den heter her. Så prøver jeg den. De er helt oppe i overflata og tar, det er jævla kult når de tar. Det blir sånn der, ikke den her da var det ikke riktig sånt, da var det bare rett ut. Når han får sånn skikkelig plask når han tar, så da synes jeg det er morsomt. Så vi prøver en Møllers Minnow. Jeg tror han skal være litt rett under overflata den her. Så tror jeg vi får sånn skikkelig action-tak. Ikke at Montanaen ikke gjorde det. Det var jo nesten de aller fleste takene var jo helt i overflat. Helt nederst her tidligere i dag, så. Så tok han noe skikkelig etter flua, bare Men han bomma. Det var litt kult. Men morsomt. Fikk skikkelig puls når det skjedde. Hva er at det var Montanaen som var jokk? De ser veldig biteville ut. Jeg har sett masse døgnflue her som svirrer rundt, og masse insekter. Det ser ut som insektene våkner til liv nå. Nå har vinden dreid seg litt, så nå er det faktisk en god del lettere å kaste.
begynner vel å kaste hele snøret. Det var ikke mange trekk igjen. Nei, da kom det så fullt i fingeren. Venter meg i kasteramp. Ja, jeg griner. Det ble ikke noe på mindre middag, så jeg bytta til Back to Montana. Mens jeg holdt på her, så raka det faktisk. Det ser ikke helt godt ut. Sånn. Det er torden og drittvær på gang. Jeg vet ikke om jeg går klar av det. Det er litt usikkert fremdeles. Så det kan hende jeg blir søkkvåt. Vet ikke. Jeg må springe bort til trekk. Og trekk. For vi gambler litt. Håper det går bra. Gjør noen kast. Nå er jo klokka snart 5. Det var jo 6 jeg hadde tenkt å begynne å gå. Kan jeg hjelpe det? Og skrinlegge den helt. Det er jo meldt regn i nærmeste dagene, så regn med 20 grader. Det høres veldig tordenvær ut. Ikke sånn. Der borte er det så retning der vind, for der er det jo klar. Satser på det går bra for denne gangen, men jeg slipper ikke unna de nærmeste dagene. I morgen eller overmorgen så begynner det å regne litt på her.
Oi, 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 oi. Det var litt kraftigere nå. Kommer det mot? Synes det blir større. Oi, oi, oi. Det kan bli vanskelig. I've been where the eagle flies, rode his wings across autumn skies, kissed the sun, touched the moon, but he left me much too soon. His ladybird, he left his ladybird. Ladybird, come on down, I'm here waiting on the ground. Ladybird, I'll treat you good, ah, ladybird, I wish you would, you ladybird, pretty ladybird. Lightning flashed across the sky the night he taught me how to fly. The sun came up and then I found too soon he let his lady down, his ladybird. I'm his ladybird. Ladybird, come on down, I'm here waiting on the ground. Ladybird, I'll treat you good, ah, ladybird, I wish you would, you ladybird, pretty ladybird. Winter lives in my heart in the times we're apart. Summer sings a song or two when he says I love you true, my ladybird. Yeah, I'm his ladybird. Ladybird, come on down, Yeah. I'm here waiting on the ground. Ladybird, I'll treat you good, ah, ladybird, I wish you would, you ladybird, pretty ladybird. I'm your ladybird. You're a ladybird. Yes, I'm a ladybird. You're too much, you little bird. Da er jeg ferdig her med Siris. Det var ikke helt etter forventningene fra var jo en av de beste plassene i fjor. Det var ikke helt etter forventningen, men det har nok været sin skyld. Det ble vel lite fisking for at det var veldig mye regn mens det var. Nå skal jeg til et vann rett bakom, som jeg ikke var på i fjor. Sjekke ut det. Da må jeg først gå innover der jeg var tidligere i går. Fisket det som jeg trodde var i elv, som nå var en bekk. Og så den bekken der, som jeg så for meg skulle være vanskelig å krysse, den er jo ikke i hele tatt. Ja, det er vel ikke mer å si. Jeg håper været holder seg litt. Til værmeldingen så skulle det være sånn delvis skyer utover dagen, så det er det det har vært den siste timen.
Jeg håper det holder seg. For nå er jeg lei regn. Og det er ikke stort. Det er stort. Jeg glemte jo selvfølgelig H. Her har vi hoven. Det er lite stokke til et telt. Ja, vi har et krøtt. Et krøtt. Det var jo mye. Det blir langt. Så det vaka her for en gangs skyld. Den første vaken så kastet jeg på vake. Og akkurat byttet sluk. Og så fikk jeg tror han er 06. Kanskje litt det største laget for å ete i ett måltid. Men det går nok ned, skal du se. Yes, da er det i hvert fall fisk her. Så en bitteliten en som følte etter rett før. Kanskje en større. Omtrent like stor.
Ja, da har jeg satt opp en camp, fisket litt, og spist fangst, hvilt meg litt, og så blir det nye eventyr. Vinden var litt teit, han kommer jo rett mot her. Så derfor skal jeg gå over på andre siden. Og da må jeg gå over der borte, som er en kanal. Det er en kanal som ikke er mulig å hoppe over. Så jeg må ta på meg vaderne. Men ellers, bortsett fra det, så er det jævla fint her. Det var en kanonfin plass, det må jeg si. Det var aldeles nydelig. Fint gress og siv her. Og et vanvittig langt vann her. Jeg bare gikk og gikk og gikk. Jeg trodde ikke jeg skulle nå enden på vann. Det er mye lengre enn jeg hadde sett for meg når jeg så på kartet. Så jeg tror ikke jeg gidder å gå helt inn for å begynne å fiske. Vi er vel å gå cirka halvveis, kanskje litt lenger. Så nå skal jeg bare ta på meg vaderne og pakke litt saker, så er det fisking på gang igjen. Her er den brukte kanalen. Og en fisk som er oppe her. Men hvor dyp er han? Ser jo ganske dyp ut. Ja, bare litt over knærne. Det går fint. Liten fisk som kommer svømmende mot meg. Å, hoppa. Morsomt. Jeg har nå sittet her og spanet litt. Stort sett bare småfisk, og de er stort sett ganske lagt ute og bak, så nesten midt på vannet. Man ser jo sikkert også uten polaroidbriller at marbakken går veldig langt ut. Noen 15 meter og der omkring. Så det er nok sikkert derfor. Så jeg lurte på om jeg skulle prøve å vade litt ut. Det kan jo skremme fisken, men jeg kaster ikke så langt. Det er nesten den eneste sjansen. Så får vi se om det er glatt eller ikke. Mange vann så er det veldig glatt å vade.
Jeg satt en stund for å se om det var en fisk som var nært land. Det eneste var borte med fjellsida der. Men det når jeg jo heller ikke. Og så når jeg gikk innom hele vannet, så jeg langs kanten, og man greide å se. Jeg står høyt, så jeg ser hele bunnen. Hele Marbakken, kan du si. Jeg så ikke en eneste fisk, utenom helt i begynnelsen, masse sånne småørret. Så, ja, det er bare å prøve å se om det blir feil eller ikke. Første tanken som slo meg da jeg kom ut hit, det var at jeg manglet hoven. Det er jo en gjenganger. Skjønner ikke at jeg hver gang greier å glemme. Alt det andre greier å huske, bortsett fra hoven. Veldig rart. Så, jeg fant meg en ganske flat stein her, så jeg tror jeg skal stå ganske stødig. Og husker jeg ikke hvor jeg sov. Det var der borte. Så hadde jeg rettet den inn igjen. Jeg har lengden i hvert fall, det er jo bra. Og han har ikke skremt siden han var der nå nettopp. Baka. Han tok veldig forsiktig den der. Så vidt snuten stakk opp. Tror flua mi, hvor ble flua? Ser jo ikke. Jeg tror jeg ser henne. Jeg tror flua mi ligger feil. Jeg ser ikke den hvite dusten på toppen. Oi, det var en fisk etter. Jeg tror ikke den var så stor. Ja, og så er det litt sånn krasj. Jeg tror den lå på hodet. Med det hvite ned. Oi, ja, den var liten. Vi kan jo prøve oss. Jo da, han var der. Ja, jeg trodde det skulle være større fisk, men sånn feil kan man ta. Det er stort sett bare sånn halvkilos. Der omkring.
en spreking. Nå må han være sliten nok. Jeg må slite han litt ut, jeg har ikke hov, så jeg må prøve å få han sånn at han ser han veldig slapp ut. Ops! Han det var litt fight i han igjen. Men det er litt morsomt da, selv om det var sånn 3 hektar der omkring. Så jeg har baket den rett ut her. Ja, jeg har. Den var kanskje litt større, den. Oi. Jeg vil ikke ha deg bort i sivet. Kom bort. Kom hit. Nei, cirka samme størrelse. Ja.
gikk jo bare svært. Muligens vi har skremt litt fisk her. Og det var jo ikke noe størrelse heller. Og når det ikke er en anelse grå, så er det litt vanskelig. Den blir rettere skremt av snøret. Det var noe vaka igjen. Ingen er berget. Så, men totalt sett vil jeg si det var vellykket å stå her. Og flere småtasser som gikk her langs siv. Det er litt morsomt å se fisken når man fisker. Og det er en rett over hodet mitt, skyggen. Han vil ikke ha flua mi. Hva er galt med den? Går han i sirkel her? Se, nå kommer han tilbake. Og der kommer det en liten en. Oi, den har jeg ikke merket. Så på en annen. Da har vi en litt større enn det. Liten en. Da har vi en som er litt størrelse på. Den ble Han ble livskremt, men kom en annen som ikke var ble skremt. Prøvde seg på flua. Da ser man jo også hvor skremt den kan bli fluen av fisken kan bli av fluen, eller fluelinen og bortom. Pil av gårde. Synd polaroidbrillene ser så godt, og actionkameraet ser ingenting. Sannsynligvis. Jeg burde fått meg en sånn filter, hvis det er mulig.
at nå har jeg mistet den. Jeg går helt dit bort for å få det av. Nei. Så ser man han går forsiktig. Jeg tror han er av. Nei, han vet ikke hva han skal tro. Ja, så får han ut. Å nei, faen! Jeg er jo hekta fast i India. Hva er det her for noe? Hans livs mareritt. Han blir jo trauma i resten av livet sitt. Men fisken han er jo velsignet med kort hukommelse, har jeg hørt. Der har vi en. Og ja, han reagerte på stangen min. For nå står jeg for nært. Pilte han av gårde. Tror du ser han. Nå er han med skyggen min snart. Der han er med armen min. Inn i skyggen, ut. Ja, piler med en gang han begynner å bevege på armene. Så, ja. Det er bare småfisk. Det er bare for moro skyld av og til. Nå var det en virkelig fin en som var vaka rett her ute. Eller ikke rett her ute. Det var et godt stykke ut her. Så vinden har faktisk endret retning. Den går litt frem og tilbake nå. Jeg tror det var for kort. Skal vi ta samme strategi som i stad? Vannet er jo så grunt der, man kan jo kanskje vade over. Det var fisk, men det hadde ikke. Bare skyggen av en stein.
Ting går i alle retninger. Nå kommer han plutselig mot meg her. Vi har rørt inn på så lang tid, så er det bare å flytte den litt. Jeg gikk jo på denne siden for å få med. Oi, der var det noe oppe. Men det var jo veldig fint der inne i vannet der. Så det var jo en fin tur. Ikke helt bortkastet. Prøv den her retningen. Det ser ut som noen har laget seg et ildsted her fra gass. Jeg ser ikke noen annen forklaring for de steinene der. Det blåser jo sånn sinnssykt, så da kan man jo bli truende til å gjøre det meste her. Yes. Nå er det bare å sitte. Skikkelig latmannsfisk. Sitte og fiske. Og det her, cirka her jeg fikk det, en halv kilo sånn. Så det skal være en hotspot der. Ingen på første.
Ingen fisk, og ingen som får lette på andre heller. Og ingen på tredje. Der røk den sluken. Helvete. Jeg tenkte, skal jeg sjekke den firelinen, eller skal jeg ikke? Jeg skulle definitivt ha sjekket. De blir så fort skadet. Det er helt vilt. Nå må du nesten sjekke dem på hvert eneste kast. Den ble kanskje skadet der han hekta seg fast der. Virkelig den løs. Det er kuttet sikkert på de mottakene for sluken. Ja, når jeg så på utsikten på Silsvannene, så greide jeg ikke å la være å ta meg en tur ned. Hver gang jeg har vært på andre siden, så har det liksom vært mye aktivitet på denne siden. Det har irritert meg litt. Så da må jeg labbe meg ned her. Det er mye kortere på denne siden mellom vannene enn der inne. Det er kortere å gå. Så. Det blir jo bare en sykt maks time, halvtime. Ser jo ganske fint ut på denne siden. Med litt sånn myr og myrbomullsdotter. Det er vel ikke bomull, men nå er det. Men yes. Men det var synd vind kom. Det var jo så jævla bra tørrfluefiske her. Nettopp. Men vi får vel noe til. Jeg prøvde den lille parachuten jeg hadde der oppe med god suksess, men nei, funket ikke. Jeg tror det her er Tsjernobylfjøret. Min siste Tsjernobyl, så jeg håper jeg ikke mister. Eller ødelegger den. Så den skal i sin boks. Så at Tsjernobyl har mistet den. Det burde ikke være mulig å miste den så
Bare ha den av. Så stor flue. Der har vi en knute på tråden. Den skal ha I hvert fall 2 knuter, 3 knuter. Hva I svarte? Den skal han I hvert fall fjerne. Så nå ser det mer trygt ut. For min stakkars Chernobyl. For å være helt korrekt. Precis. Så jeg var litt overrasket at det var så mye vind her. Det var egentlig utrolig deilig. En periode med helt stille. Den sitter. Så får vi se om han like effektiv som de andre. Jeg synes han ikke var det. Det lille jeg har prøvd. Yes. Det var en sånn ekkel motlandsvind her. Oi. Som gjør at alt blir bare kødd og helvete. Man setter seg fast I alt av vegetasjon før man I hele tatt får satt I gang. Så den svære skumflua, hun kommer jo rett I retur. Jeg skal satse på å kaste så langt nå akkurat. Her ble det mislykket. Litt mer på skrått. Så må jeg være ganske nært land også for å unngå nært vannkant for å unngå at går I vegetasjon. Der. Dæven. Satan. Så lager jeg bare 2 Chernobyler. De jo helt sykt gode. Nå blir det kveldsmat på meg også hvis jeg ikke ryker den her. Han gikk. Hvis jeg ikke mistet flua mi. Nei. Det det verste som kan skje. Ja! Gjett hva jeg gjorde. Jeg mistet den jævla flua. Helvete.
Ja, det var kjipt. Det var jævelsk kjipt, spør du meg. Har vel ikke noe som ligner heller. Ikke noe sånn rufflete her, så jeg tror jeg har kommet bort i en skarp stein. Eller er det kanskje tenner? Kjipe greier. Nei, da må jeg finne på noe nytt. Det er noe jeg ikke har prøvd før. Som jeg laget nå i vinter. Det var skum. Det er vel det ene som har noe felles med Tsjernobyl. Den er veldig liten, det har han ikke til felles. Så har han noe som ligner på sånn, litt sånn gummibeinaktige greier også. Det var kjedelige greier der. Den kjentes ganske stor ut. Så I tillegg så mistet jeg jo de beste redskapene jeg har for vind. Helt håpløst. Så jeg får litt bedre vinkel her ute. Ja, det ble jo bomtur i dobbelt forstand. Jeg mistet den siste Tsjernobylen og ingen fisk. Så det var jo kjedelig. Men det var moro å fiske fra denne siden da. Det har jeg lurt på hvordan det er. Så. Nå er jo klokka blitt, tida går sykt fort. Nå er plutselig klokka 8:30. Jeg spiste vel jeg tror det var 1 eller 2. Så nå er det en mann som er både sliten og hungrig. Så nå bare rett over åsen her bak meg her. Så blir det vel kveld på meg. Da har jeg rast fra meg for i dag, tror jeg. Jipp.